Jeg skal straks på byen, det er derfor jeg ser bomb ut, come on! Det er jo ingen hemmelighet at det har begynt å bli varmt. Frem til nå så har vi klaget på hvor kald sommeren har vært, og at den overhovedet ikke topper sommeren vi hadde i fjor. Men når varmen først kommer, så angrer man på at man ba natta før om at det skulle komme 30 grader og bli sol. Ja. Vi nordmenn er ganske vanskelig å tilfredsstille da. Hvis du er litt usikker på hva jeg snakker om, og du ikke selv har opplevd denne varmen her, så kan jeg forsikre deg om at det er mange som kan hjelpe deg med å forstå hvor varmt det faktisk er. Det finnes en rekke greier du kan gjøre i denne hetebølgen her. I'm an alien. I know where you live. Ikke akkurat det. Du kan skru på det kaldeste dusjen du har å tilby, og kose deg i kaldt vann. Begynner huden din å få blåtoner, anbefaler jeg deg at du skrur opp varmen litt. Det som er veldig fint med denne varmen her, er at vi ikke trenger å bruke så veldig mye elektrisitet. For eksempel på det med å føne håret. I denne varmen her så klarer håret fint å føne seg selv på få minutter. Jeg tror ikke jeg er alene når jeg sier at jeg svetter en del nå på sommeren fordi at det er så varmt. Så da er det veldig viktig å bytte på sengetøyet hver dag. Det er helt lov med pustepauser. Et annet råd jeg vil anbefale er å ikke spise varme matretter når du er sulten, men kalde. Derfor så vil jeg anbefale isbiter. Drikk vann. Enkelte ganger så kan hodet gå i kok, og du kan bli veldig, veldig varm i topplokket. Et tips er rett og slett å gå bort til fryseren, putt hodet i fryseboksen, og bli der så lenge du klarer. Blir fryseren litt i det kaldeste laget, så er kjøleskapsdøra bare rett over. Et annet tips er om du er en person som løper veldig fort, så gjør det her i stua. Når du løper, så vil du få en kald vindmotstand, men det er veldig viktig å ha samme tempo hele veien. Du kan ikke være noob i dette her, for da blir du ekstremt sliten og varm. En annen ting som kanskje ikke gjør det kaldere, men som hjelper på psyken, det er å se på mennesker som sitter ute i sola og har det jævlig. Gjerne gjør litt narr for å lette humøret. Er du like tett i huet som meg, som ikke gidder å investere i en vifte? Bor du kollektiv, stjel noen andres. Bor du ikke kollektiv? Prøv punktene nedenfor. Ja, det var noen tips som jeg hadde for dere. Jeg vet ikke, jeg har jobbet veldig, veldig hardt med dette her, og prøvd å finne på kreative muligheter. Jeg håper at dette er noe som kan bli tatt i bruk. Veldig stolt av meg selv for min jobb. Gjerne kom med forslag til andre ting man kan gjøre når det er varmt ute. Så hjelper du ikke bare meg, men du hjelper også dine medborgere. Husk å fortelle om hvor varmt det er, for det kan hende at det faktisk er mennesker som ikke har peiling. God sommer! Love you guys! Vi ses i neste video, om jeg ikke har rent bort.